Radio 3. Har du døgnåpent? Har du døgnåpent her oppe? Hallo, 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 hallo. Helseviske. Ja, hei du, jeg bare lurte på en greie. Hallo? Hva sier for noe? Jeg lurte på noe. Ok. Ja, har dere musikk? Ja. Har dere en sang, jeg husker ikke hva den heter, går det bra at jeg nynner den til deg? Ja, vær så god. Dum, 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 bum, lilla life. Husker du den? Det veldig gammel, altså. Ja, den husker jeg. Har dere den? Vi har noen sånne her 90s-album med masse hits fra 90-tallet. Kan du gå og hente den? Hæ? Kan du gå og hente den? Ja, jeg har den her foran meg. Altså, kan du lese opp, da? Nei, bom, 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 lilla life. Du husker den? Jeg husker den. Men den er skikkelig gammel, altså. Jeg tror det. Ja. Du, jeg vet ikke, ærlig talt. Du kan jo komme ned og se. Ja, jeg kan det. Men du, kan ikke du bare lese opp hva som er på den plata? Du, det er veldig mye, og det kan jeg ikke stå og bruke tiden med på, sorry. Kan du synge noe fra plata? Nei, jeg kan ikke det. Ta en låt du kan! Hæ? Ta en låt du kan! Nei, jeg kan ikke gjøre det. Jeg er sikker på at du har veldig fin sangstemme. Men det var jo et artig forslag. Hæ? Det var jo et artig forslag, men jeg har ikke tid til det her. Nei. Ja, greit, du får komme ned og se på plata selv. Synger du til meg da? Kanskje. Ok, ha det. Radio 3. Logg deg inn på radio3norge.no for mer informasjon. Dette er Radio 3 Norge.